Ja, godt nyttår, folkens. Velkommen til mine fiskeflur og Bluesman Caven. Mye ille greier om dagen i Kongerike Norge med nye koronaregler og jordskred og fytrakkeren. Tryggest å holde seg ned i caven her og begynne fluer. Men uansett, tenkte vi skulle begynne å forberede vårsesongen med mygg. Jeg fisker veldig mye med mygg, både i elv og vann. En av favorittene er jo palomino-myggen. Så den vi skal begynne med. Og i morgen så tar vi en litt annen variant av palomino-myggen med hekkel. Og så skal vi gå på litt spent mygg og litt forskjellig etter hvert. Jeg skal også ta spent spinner av vulgata i løpet av uke eller to, tenker jeg. Men til palomino-myggen, den kan jo bindes i 20-14 krok omtrent, men jeg velger nå Superdry Arex 524. Ta 16 krok nå. Vanlig svart dubbing, kan bruke hva som helst av svart dubbing. Jeg bruker noe annet Superfine. TMC Driving Fine, hvit. Og så er det sånn mikrogenille, som vi da brenner, så vi må bruke lighter. Det er alle remediene vi trenger for å lage denne enkle, veldig effektive flua. Så da gir vi det et forsøk, så ses vi om litt. Da setter vi i gang igjen, folkens. Skal jeg få rettet på briller og alt som er her. Svart tråd, 12-0. Superfine. Svart dubbing, kan bruke hva som helst. Kroken der i 14-20, mest 16-18 jeg bruker. Superfine. Dette er, eller fine. Dette er Tiemco Driving. Og så er det Genille. Eller som dere ser på bildet, dere ser hvem merker som jeg har brukt. Ok. Starter foran. Og så skal vi, trenger vi ikke ta vårt lenger ned enn dit. Denne kan også binde med CDC. Men jeg liker den best med polygarn da. Da klopper jeg en liten bit genille. Sånn. Så tar vi lighteren vår. Unnskyld. Bare en liten pitt. Der sånn. Brenner ned. Ja, vi har den omtrent like lang som kroken. Der omtrent. Fester inn. Der, på så lengde. Begynner med bak det der vi festet den inn. Der omtrent. Sånn. Sitter den så noenlunde rett. Kapper avsluttende. Således. Nå skal vi feste inn vingesekken og flottøren. Vi bruker en strimmer dette. Sånn. Det er litt viktig å få den jevnt fordelt over ryggen. Den ble litt kort, ja. Jeg pleier å være litt lengde på flottøren, så jeg frisser det heller litt i felt. Altid saks i vesten. Og så er det lettere å få taket i boksa nå. Her omtrent, tenker jeg. Legger jeg den inn her. Fester med et turn. Du må bare se at den får vridt seg litt. Der. Strammer. Binder meg bak til innfestningen. Litt til. Der omtrent. Da ser vi om jeg er happy. Der. Der. Ja, da blir det en fin vingesekk der. Sånn. Binder meg frem til hit omtrent. Denne fisken som sagt både i elv og vann. Kan fette bare flottøren. Eller fette hele floden som ligger horisontalt, men jeg pleier bare å fette flottøren. Sånn, binder jeg ned litt her, så skal vi dubbe. Veldig effektiv flue. Et must å ha i boksen.
ifølge meg. Sånn, litt dubbing. Sånn. I morgen så skal vi heller neste flue. Det er ikke mulig å bli i morgen, men det er ikke sikkert. Men neste flue blir en variant av denne her, med hackle og hell. Dette imiterer jo stadiet der den ligger i filmen og begynner å klekke. Da skal vi binde stadiet hvor den begynner å trekke seg ut av skalet. Og armer og bein gjør litt ut, mer ut av seg enn det gjør når dette stadiet her dytter opp til. Går ned dit. Jeg vil enda litt til. Det blir moro å se til sommeren når vi skal sette helt til våren, når vi skal sette fluen i live ute og filme og styre litt. Sånn. En god bunt her. Sånn. Kan enda ha litt til. Og som jeg pratet om før, der jeg dubber heller flere ganger enn en stor kladd. Dette blir mye penere. Sånn, nå tror jeg vi skal være i mål med den der. Sånn, og sånn, der, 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 da kan jeg stå for den, og så tar vi polygarnet, jeg legger over en gang, sånn, to, så ser jeg at den har havnet rett, der er nå et, der er nå et, stramme, 1, 2, 3, går under, 1, 2, 3, den ser grei ut. Kan dere ta litt lynlim på tråden her nå, jeg lakker den litt etterpå. Så bruker jeg dette avslutningsverktøyet her for å få den ordentlig inn i. 1, 2, inn på der, sånn, sånn. Det holder. Der sitter det. Strammer litt. Det er alt for lenge til våren. Uff. Sånn. Og du kan også kløppe den ferdig med en gang, og lengden avhenger jo litt hvor godt dere ser. Jeg lager dem alltid i boksen, så jeg gjør dem klare der omtrent. For da har jeg litt å holde i her. For de er litt pirket når de ligger ned i boksen, så er det greit å bruke denne her å holde i. Og så, når jeg kommer i felt, så kløpper jeg den heller til senere. Så jeg lar den være sånn. Skal vi se. Ser dette bra ut? Ja. Som sagt, det er viktig flue å ha i boksen. I det stadiet de begynner å trekke seg ut. De legger seg i vannfilmen. Klart å begynne å komme seg ut av puppeskalet sitt. Sånn, og så tar jeg børsten min. Jeg gir bare litt grann under. Sånn på den siden, litt på den siden, pass på ikke å komme bort til påleggerne, sånn som jeg gjorde der. Men det ligger fint uansett. Sånn. Sånn som det. Så klipper jeg litt under, der. Der omtrent. Der ser jeg meg fornøyd. Polymin og mygg. Møst flue har i boksen. Binder disse fra i hvert fall 16 til 18. Så er det berget. Lykke til, folkens. Og takk for at dere følger kanalen min. Abonner gjerne. Inviter venner til å følge kanalen min. Målet mitt med kanalen er å få en bra range med fluer som er viktig å ha i boksen sin. Og her er vi et skritt nærmere i myggverdenen. Takk for meg, folkens.